fortälja ett lite ting. Gjørskvöldet tar jeg for å sova, så ber jeg til bøn at om Herren vil det vise meg nekka, at djeva meg du dreime, det gjør jeg kvart, og til mengan hent. Og lette det være sånn at det er klart, at det ikke er bare nekka, at det ikke kan minnes det, men at det stendig klart for munnen hoa, og at det taler til munnen, og at det er en avværing for hele andan. Til å styrke meg og fyrrøyka mitt vorst. Og så drømte jeg i natt at det var møte. Hvor skulle du tro? Men det var møte inn i Gøteøy, her som kjallte platt jeg standa. Men fire kom hette var et heimamisjonsmøte, til at folkene var et heimamisjonsfolk. Og det var tala, det var fru vittnesborder. Jeg sitter framaldig, jeg alltid sitter fremsta bonche. Så kommer det med over gengan som jeg kjenner han rettelig vel. Og han var två æra vissar, som var i parste vid hånden. Han var øyelig ytlor. Han hei av først King James Nye Testamentet vi. Og han hei atlas er oppa vittna. Men han kunde ikke. Til her stod komme, og det skulle standa kjemur. Han visste mer et vers. Ja. Her stod komme og ikke kjemur. Men det Bibelen kan ikke brukes, sier han. Og jeg visste kvært og hvor var det hukshotteren. Jeg har kallat det huksande hotter. Men nu har jeg funnet det i morgen at føresk malfrøye, mallæra kallat det hukshotter. Så jeg har slett ikke lært disse tingene så løsner at jeg gikk ikke av universitet eller noe sånt. Jeg gikk ikke av student. Ikke en gang av målslig dårlig, men jeg har bare et målsligt senter, vi hadde noe som god å give meg. Og jeg har kallat det huksande hot, eller jeg har enda kallat det fiktivan hot, huksande eller fiktiv hot. Jeg vet hva det er, jeg vet hva stod for seg, og jeg vet at det finnes i uslenskon, gamle enskon, og så har vi hørt at det finnes av franskon og tyskon og ørenmalen. Men jeg valgte at innføre dette her i 2020 med en rettles. Ta følte jeg at effekter fra andan og i min hjerte at jeg skulle gjøre. Og i 2012 bestilte jeg en skjei bøker om King James Bibelen, her i middelen hessa etter D.A. Waite, Defending the King James Bible, a fourfold superiority, texts, translators, technique, theology. Fourfold superiority. King James Bibelen betre enn alle hinner av fyra fronten, av fyra øtjon. Vi vil gjerne teksten som tar av tøyt. Vi vil gjerne tøyarunnen som tøyto, hvordan vel tar tøyto. Og teknikker, hvordan tar gjørto. Og gudslæra. Kvarin tar tro, tar våre tryggvande menn, sannelig har vært det. Ja. Så det at jeg lyser seg børsene for lengre hus igjen, men nå myntes det, jeg har vært akkurat om at her, jeg visste ikke hvordan det øyder av latoini eller malfrøy, det øyder subjunktivus til hoksater, subjunctive mood. Her stender altså i 126 og i Sarbaugen her, Defending the King James Bible. Now let me just take a few examples. Luke 22:61 and other verses, the King James Bible in Luke 22:61 says, just as
The Greek says, before the cock crow. Before the cock crow, ikke crows, men crow. This is the subjunctive mood. Spanish, French, and English all have the subjunctive mood, as does the Greek. At det moner og i griskun som kan innførast, kan brukast og enskun, han ekvilja høvur, kan man säga. Tan maten er, ingen tåsa så, men du finner det i gamle skriften. Du finner det vi først og særlig laua ritun, hatøyarlig ritun som kommer ut i det. Before the cock crow. The NIV says, before the rooster crows. Crows is the indicative mood, and crow is the subjunctive mood. Her har vi så skriva under her, som av førske King James, høyre, åpne, komme, og så videre. For instance, in the phrase in John 12:24, except a corn of wheat fall into the ground. Fall is the subjunctive mood. The NIV translate that as false. Det det samme som dettur, eller fellur, men jeg vil skriva falle. Til her vi ur uslenskun og norrunun, det ur norrunun og uslenskun, her det falle. If det falle, if it fall. Og der sier man enskun if it falls, men av gamle enskun og her subjunctive mood, man gjør det mon av faktivun male og fiktivun, altså hugshotte, etla at ting så så rundt veru. At ja, men det så. Så sier du fellur. Eller det langt hent. Det vi framtøyna gjera. Hvis det ikke hent, men det fer at henta, så brukar du subjunctive mood. Det har vi altså kallat for avkomna tøy. Men det oppfører seg lykka, men det altså avkommen tøy ta. Probably most of us would understand it better if there is an if before it. For instance, Acts 4:35, if it be of men. Her jeg skriva ta verese av mannen, eller ta vere av mannen. Og av uslenskun, if það skje av mønnum. Skje. Og til akkurat som av tyskun, sei. Så du det indikativt, så det ist. Men sei det subjunktivt av tyskun. Så at togst hever her, engst hever her, uslangs hever her, etter norrunum, ja, men så det bare dotter borstur av føreskun. Men det har heim med bøyblene. Ja, det jo til bøyblene som jeg har tøyt, og det jo i grunnteksten, griskun. Og jeg forstandet at jeg øyde det øymert at jeg skal bare lukke høyre hvordan det i uslandskun, så det her, ja. Så var det her. Men jeg bruker ikke skje, jeg vil skje, her bruker jeg det verre. Tøy et. Vi sier en av førskun talemale, ta være seg hetta, eller ta være seg hitt. Det subjunktivt tala. Det løyvder av oss nær, og i førskun male, og løyvder, så skal du bare 4, 5, 6, 700 år, så sørst du holdena. Holden har vært her. Den subjunktiva holden, hokshotteren, han har vært livande i førskun male, øynafyr. Du skal bare fra nå langt atter, til løyvder til enn i det. Ja, så kan du utbytja det. Så kan du si at jeg innfører det her, og til for jeg lese at nå, at det vi skriver om i foråren til førske King James, hvis du overhøver hever lyset det, så har du sett det her. The NIV
the NIV changes it to if it is of men. Det ikke lukka godt. If it be of men nekv betre. Som ørslandskun, if það skje av mønnum. Nekv der sier bare if það av mønnum. Det sier, tog at sånne gamlar skilgrøyningar, gamlar moner, tar var utjavnair. Og det angan tog godt, til det som man kallar for enskun a dumbing down. Man ger falskene bøytar, og bøytar, og bøytar, og bøytar. Det var bare nyer. Inntil alt bare snakka badnamal. Det ikke godt. Angan det godt. B is the subjunctive mood, tells ya hookshotteren, and is still a part of the English language, det finns der, det er ikke brukt. Yet all three of these versions omit them as if it were something outmoded. Ja, det så. Og I talemalen. The subjunctive, det bare til at det er D.A. Waite, han en sånn doktor, det var han, for honen ikke outmoded, altså. The subjunctive mood is not only used in the King James Bible, but it is also standard English. Ja, det vil si at det finnes I mallærerne. Det finnes I enskere mallærere. Men her det at jeg sier som så, at hvor skal jeg tøye en så flotta bibel, som egentlig Guds myndeløg å gjøre det, Guds myndeløg ikke frumalene, så skal det søyles til jøkken. Så skal det søyles til jøkken knokkrøtt, avfrelst rødtøtt, som avnokta, og standa plantair og til alexandriska teksten. Ongen rella fire at de standa plantair og Textus Receptus. Tager havast altast nær D.A. Waite, han doktor, men han tror King James Bibelen. Han en TR only mavur. Ikke TR only, King James only. Jeg tror det god å give oss sitt år og enskun. Fullkomlig rønt og varvått, skildu. Nå leser jeg ur førske King James Bibelen. Jeg sa sugina her. En fragrøying hinnar særlig og målslige reglur, hesarar baukar. Anna avsnitt. Trudger særlig målslige hatter I King James Holy Bible. Tar huksandi hattur, inskis hattur og avkomment hui. Her har vi skriva huksandi hattur, til at jeg har bare givet jo et navn, men jeg lukka mykje til vårt. Men så har jeg funnet det, vi har løyta sin morgen, at jeg slærte opp av språtan engst først, så skriver jeg subjunctive, og det kommer fram. Hukshattur kallat hørda. Jeg visste ikke at hukshattur, jeg bare givet jo et navn, huksandi hattur. Men det har vi så brått I hesten her, et som det finnes, jeg kallar det hukshattur. Hukshattur, det vil si, det vi hoana gjøre, det vil si at du huksa det. Det ikke hent enn. Etla til at du tåsar du sarsta nekka fyrde, du sarsta nekka fyrdar til òsni her. Huksandi hottur, inskis hottur og avkomment hui. Torbar fyrst og hotta seg såløys og I FKJ, at sagnåret ta tekur tannformen til hevur I fyrsta person I øyntale, til fært hau ikkje omljau, utan til langt kjent såløys I føreskon. Hvis det kjent såløys I føreskon, og til fært omljau, hekta finst og en lov der her, så lett det vera. Men her som det ikkje finst, her har vi innførsta, men ikkje givet nekka omljau, til å si at sagnåret som det men og I fyrsta person I øyntale, sjalt om det I tredje person. Ja. Jeg sagt når det teker den formen det hever I fyrsta person I øyntale, derfor det ikke omljau, utan det langt kjent såløys I føreskon. Dømi hukshatt eller dømi huksandi hatt nekar mever høyre rødt moina og åpne dittnar, så det som gjør det til hukshatt, til at åri til en forstreit, til å si at det øvda en møveløgje. Tui det hukshattur, du setter der til fire, at
ein høyrer, rødhansara, og åpnar dittnar. Tog det ikke nekra med vår høyrer, rødmunna, og åpnar dittnar. Jeg vet at jeg hadde talemål, men jeg har innført hokshott inn i føreske King James, tog at det i enske King James, og det i griskon, og jeg har bo 6 år i Østlandet, tog jeg det mer. Jeg vet hvordan det hever vært av føreskon øynafyr. Ta jeg hokshottur hever vært djøgnumførder og en livande i føreskon, da må han ha vært øynafyr. Tog hetta finst i griskon, franskon, enskon, tyskon, islandskon, det finst alla stedene. Men det dotter borster i føreskon. Det er ikke noe til at, ja, men sjálvan til det veri øyne for føreskon, det vi førast atter til norrønt, akkurat som islandsk, og norrønt førast atter til vestergermansk. Her er alle som malene kommer fra. Engst og tugst. Tog det her. Tog har vi innførst det. Så du, råkner ikke til som byttan. Sjálv du kan så råkne til sjálva som byttan. Råkner til føran for at lære det her. Så jeg føreska King James, hun ikke skriva av enskon, hun ikke skriva av islandskon, eller norrønon. Hun skriva av føreskon, men føreskon King James male. Hun skriva av føreskon King James male. Hun King James ut. Så da baskar etter ui. Så da forslær, så da fløyter etter ui ganga tjei. Ganga tjei. Ja. Dømi hoksandi hot nekra mever høyre rødmøyna, og åpne. If any man hear my voice and open. If nokkur maður heyri, røst mina, og åpne dittnar. Sånn det av klassiskun og islandskun. Heyri og åpne. If any man hear and open. At det oppfører seg såleis, at det læner formen av saknorden som det i første person i øyntal. Selv om det if any man til 3 personer. Sånn det her sammansett, at det er komplekst, men du skal bare lære det her. Ok, at det flyter det hele i et annet gir, det flyter det fra vanlige gire opp i et hagre gir. Åpenberingen 23. Høyrer verer til høyre, og åpnar verer til åpne. Anna dømi tessvegna, nekar mevor vere og i Kristi. Så er det året gjør det til hokshott. Du setter til 4. Nekar mevor vere i Kristi. If any man be in Christ. If nokkur maður sé i Kristi. Sé. Til det samme som be. Og så har vi løyde etter tog, hva se og be samme året, men til altså datter borster i føreskon, så det ikke så løsner, ikke så tverrlig som Christian Notsold videre var, at han brukte år ur norren og brøtt inn og tog skilte deg slett ikke. Det har vi gjort så løyde jeg som gjør litt. Jeg vil løyde etter de årene som jo. Vere, V-E-R-I, til til. Til være så hette eller hitt. Være se, V-E-R-I-C. Være se. Så kan du bare se borstor, og så hever du han den her hotten her, og i åren være. Har det bare kommet til mun? Ja. Fra gode. Ja, sier der altså. Tessvegna nekra mevor vere i Kristi. 17 Korint 5:16. Verer til vere, som enn kjent og i talemålet som verse. Det at man setter seg nekka fyri i hoanon, man tåsar hoksande. Man kunne sagt filosoferar til ikke det man gjør, men man tåsar i en hoksande gire. Hatt eggvelja flott, og eggvelja hørskeligt til Bibelina, baukana bauk, kongana bauk. Og bauk konga. Ja.
Man tåsar hoksande. Og et døme om avkomna tog søgna til deia herrans til han komme. Jeg så ikke alle de mann som kom til, men han var pura svekur, og hinn ordentlig grumpy, altså, ordentlig grumpy. Ristet det, og så fører det gengande sted, og tar rundt, og tar fører køyrande ut av tofter, der skulle omstande. Vi har omkring båt, jeg vet ikke hva søren falt ut av. Idler, den Bibelen kunne ikke brukast, hun var ikke rødt. Hun rattere enn rødt. Hun bedre enn gau. Crème de la crème. Superbus. Primus. Du skal bare lære det, syndur. Åpna hoana, syndur. Valsigna nøyde. Søgna til deg herrans til han komme. Do ye shew the Lord's death until he come? 4 Korint 11:26. Shew, til show, the Lord's death until he come. Ikke cometh. He cometh. Hei ver ja, det hei ver indikativ. Hei ver indikativt. Det er ikke faktuelt. Men until he come, det er akkurat her subjunktivus, alla tøyne. Subjunktivus, hoksande mal, fiktivt mal, og hesen for avkommentøy, framtøy. Ja. Inntil han komme, og til øyre islenskon, uns han komi, man sier ofta uns han kjemur, men det gamle uns han komi, uns til det samme som until, uns. Og i gamle artur var det skriva ONZ, nu er det skriva ONS. Ja. Kjemur ver til komme. Inskjeshottur kjentur i føreskon, til dømes god gave, velgagnist, gagnast, velgagnist, det inskjeshottur, lære til vel, og så videre. Hette våre vukka og i føreskon King James til at omfatta alla inskjestalo. Det inskjeshottur, så det konstruera, at det inskjeshottur, det skal være arves i en vanligt mal. Tau som oftast vi ongun omljau, sagt du, ta gamla ta det gammalt, så det finnes omljau. God gave kommer fra djeva og gava. God gave. Det er for omljau. Tui at det er for at du til fotna tui. Velgagnest ikke gammalt. Lære, sagt du, lære tu. Men tu lærer, men lære tu, tal lærer sån hot, sånne utkjønt, sånne bokstaver fra første person i øyntallet. Lærer, men lærer to, blir til innkjøshot. Vi til at du lærer hotten, tja øyne sagnor fra første person i øyntallet. Ok, det vil jeg bare se. Øyne fortalt meg det her. Jeg vil ikke pjøse snakke om nekka lart rautøtt om nekka som helst. Det under gode? Han vil lært meg til. Trygt du et løy? Trygt du et løy? Ja. Men skal jeg si der at akkurat vær ta jeg vær nøyjan 20, 21, 22, 23 år, her er løy. Jeg gikk student, og her lærte vi norrønt, og jeg fikk norrøna lærebøker, og jeg pappi åtte en uslenska bibel, jeg les henne, og jeg les norrøna mallærebøker, jeg les Haldur Laksnes, og les uslenska bibel, og jeg les
språket vårt, en söv om det norska målet, helt att till norrönt, urnorrönt, gotiskt, aldar norskt och allt det här. Jag läser det här. Och så för till Oslands, och här mötte jag en sera klogon mann som vidre vimmännen. Han bäg prästlärdur och folkaskola lärare. Och vi tåsa om, tar vi mötte så tåsa vi om inte annat än mallärare. Och det var ting som vi bara åtto. Det var bara, alltså, bara vi är sammanbära. Sammanbära vi tugst, sammanbära vi ängst, vi tog så, ja, hatt år luts, det är akkurat som vi hade akkurat som samma höjla, eller sånt där. Och det bara exploderar, alltså. Men så lyckas man, så tröttar jag oss ner. Så var det lyckas man, så får man ha skola, det var 3 så för i skola. Så blev det att man skulle lära design, du vet det. Men allt det här bor ju i mig. Allt det här som jag var så bergtidsen, jag huxade om och spekulerade på, och så lyckas jag ta några bok framåt och läsa sin i här, huxa med det här. Men så akkurat som man kommer ut det, tröttar av det, så lägger man det och hittar. Men så tar jag blev kallar till att toja bibeln, så akkurat som att jag god näste vise tingen som jeg gikk og hoksa om så ekstremt negv, fornegv. God næste vise tingene, og jeg hittar på en King James, hittar på det her, det er akkurat som at det her, akkurat som at det her, alle det samme. Og jeg begynner så ta i tuttjana først, jeg har en utprenting fra 2020, hon av snakkjumale. Jeg prenta i 2 åntug av henne, jeg har givet Anna Borstor. Jeg visste det. Jeg har jo kusser 8 etter. Og leser du her, så det nek lagre gire, du vet. Ikke av oss nere som jeg har lyst opp for det her, ui her. Men det innførte jeg i 2018 år. Jeg innførte det. Ja, og hon är bara förskräckt av mig. Han hörde att det låg så spettor och sådana. Kan nu. Det är nog inte. Slapp av. Ja. Och ska jag säga där att införde det då. Och jag vet väl att det har just först King James bytta för dem bytta. Hon bytt för dem bytta. Men jag vet inte att hon är. Jag vet så en dans med kvart hon är. Och för snackar vi till som har lärt. För snackar vi till som är då korrespondenter som då på spanskt och franskt och engelskt och tyst och arbetsvisen tänker och då var för det voice onkron av fråskapar sätter hesa bibeln här. Vad det halta? För det voice onkron som då norrönt, som då utländskt norrönt, först King James, spelar vad han halter. Alltså kvar vill händan om 100 år, kvar vill händan om 1000 år. Hon vill omgång ved färden. Om 100 år så vill det bibeln av Dal och Victor söva. Og føreska King James verur fjalle, hon kommer standa, til hon klettur. Hon tan ratta baugen, tan ratta teksteren i Gamla testamentet og Nudja. Hon skriver av en kongelig tygnarmale som høstjeligt til bauk konga, allra konga, og Baugana bauk. Ja. Så sannelig, ja. Halleluja.
Nej, och så det men och det här alltså det något som brukarna ja, jag ska säga det här att det ständigt skriva att Jesus tackar för tack fäger tack för det du över uppenbar detta för pinkebutton. Du varst uppenbar det för pinkebutton. Tei stor og djup og tingene hever han uppenbara for pinkebutton. Og fjalta for dem vis og vitro. Ja. Og folk som de som halda seg for a klok sier vera bort, de suttja det her. Og de brukar hana. Utan at skammast, ja, det her, det stendig skriva her. Og de skilja det. Varst du kvui? Ja, men altså, bøtjen skriva av føreskun, men vi føreskun plus moms, altså. Føreskun plus av sintur. Det er ikke minus av sintur, nei, det er plus av sintur. Som hon skriva av. Og det er altså konsekvent. Det er en struktur, det er en tankegång at han fyrir. Og han som lyder av god og byrjar å lese hesa, han vet ikke av før enn han øytlanda inn i uisar sjálfun hever lært disse tingene. Og hatt det. Han føler det. Ja, men kunne de føle det før, så kan du lære det det. Det kan du sannelig. Du hever et målslitt senter, du hever en høyla, og folk før for å lære anormal. Det så kan du lære først som sin utbyggt. Det kan du godt. Problemet er at du vil ikke. Problemet er at du er stoltur. Det var det som er som vær som kom til mun. Jeg kunne nevnt hans navn, jeg tror ikke nevnt hans navn. Det er skammelig for han, og hans lykar. Og tar skal si at det er ekvelig nekver, tyverre. Matteus 11, 25. Og tar tog Jesus til åra og sier, jeg takkje her og feir, herre himmels og gjerrar. Jeg tog at du har fjalt disse tingene. Jeg har fjalt disse tingene. For henne vois og vidro. Og jeg har vært åpenbæra pinkobøtnen tar. Tøym som lydløs av sjálfun ei mjuk. Åpenbæra pinkobøtnen tar. Enn ta så feir, til så løs tøktes det godt, og jeg sjøen tøyne. Han fjalt dette fra henne vois og vidro. De som full of themselves, men de som ei mjuk, lydlaten, ikke pompøs, men lydlaten, de får det her. Matteus 5, vers 3. Valsigne de fatøk og i anda, til torra kongadom himmens. Ja. Vers 5. Valsigne de eimjuko, til at de skulle arva hjørene han dansta til. Hjørene, alle hjørene som han Eimjuko, vet du eimjuko, valsigne av det. Ikke være stolt og hugg med og drampelater og alt det der skrampelige Korda vekk. Valsigne de i hunger og tyst etter rattvise, til de skulle være metta. Og så vi er. Takk og lov. Åpenbæra pinkebøten deg, vera pinkebøten til, over til oss, og lette alltid skrample færa. Amen. Så røsten til, jeg sa til ossene langt i 2011, til å ta i innført i stingen her, som jeg snakket om i morgen, at altså, hetta kommer at hetta kommer støytende folk. Hetta kommer at gjør at nek styrsa vi og aftrase og ditten og datten. Og jeg visste det vel. Vel, jeg har hukset til i jøkken nøysene, men så hukset jeg til i jøkken, og hva sa jeg? Ja, men jeg sa til, ja, men han bøg som kongen av bøg nå, hun såles der. At du støyde det ting som du
som du vil støtter av, som du aftrade vi, og hon heldur teg, og så hugsa jeg, hva det som hender da? Ja, det teg som sjálvklok, det teg som ryser opp, det teg som setter seg opp på henne, det teg som har stør. Det teg som vil støtt. Men när organized är så King James Bibeln, ta jag var bråten, ta jag var knustur, ta jag satt i chattlaren och läs. Inte är det så gott. Vär utstøytur, vär vräka av människan. Ta fan i godle. Ta fan i godle. Ta Eva vår gulvsåp ut i skåpen. Utbläckar alla ställen. Bäktala och häta vår. Sagt du vara besättor. Sagt du vara sväkor. För rättvis säker. Ta fan i godle. Ta gav god med godle. Och det var under brottnare stöv. Och ta börja läsa två månader. Hon var tung. Hon ringa läsa börja vi. Men ta i så hej knappt så öppnar snacka filmer. Och ta strömma in. Och så hugsa jag bara, ja men, hvis det så som god vill ha det, det så som god vill ha det? Ja, det det. Och östen till att jag hugsa, ja men bøgen kommer skilja människor. Hon kommer att som kommer älska henne och en stor part kommer hata henne. Kvar så hugsa jag, kvar så till favo som kommer att älska henne? Ja, det favo. Det som gäng av smälla vi, det är mjuk och det är höjrelig och det är blejt och det så få. Det är allt du få. Så också jag lät bara tessvöre fattla. Lät det bara skilja mittlen. Lät dem bara halta dig stolt och hugg med av hundan till här ivre, hinmena djönna. Det kunde bara göra så väl att komma krupande och slicka stöv i mittlen tattnar av okon. Ett land. Fattla okon till fauta. Och vi känner att Herren vill älska okon. Vi känner att Herren vill älska okon för okon. Okon som älskar hans år. Herren vill älska okon. Hugg med och gör. Jag släcker hugg med det. Hugg med det. Ta i sig det här. Vi som älskar hans år. Vi som nötrar för hans år. Vi transar sådana folk. Vi är det sannaste som är. Och det är vi. Och det tål du släcker höjda tält över hugg med åt. Då måste du bara tacka det av. Låt skjuta. Ja. Låt mig finna det. Det som sier til åpenberingen troi. Det som Jesus sier vi kyrkene i Philadelphia. Ikke Philadelphia, du landa veien, og så lengt være forbrent der enn så. Nei. Hette ja, være forbrent der enn så. Hette tan Philadelphiska kyrkjan som varvåte textus receptus. Varvåte Guds år. Hette kyrkjan fra reformasjonen til 1904. Åpenberingen tror jeg, og til angelen fra kyrkjen i Philadelphia skriva, hese ting sier han som høylavur, han som sannur, han som lid til Davids, han som leter opp, og angel mever leter attur, og leter attur, og angel mever leter opp. Jeg veit verktøyne, så jeg har sett framme for det her, og når åpnar dyr, og angel mever kan leta ter attur. Til at du hever luttla styrke, og hever varvått årmutt. Den Philadelphiska kyrkjan vært han som varvåtte, ta rette året. King James. Og hever ikke avnokta navnmutt. Så jeg vil 11 tøymen av synagogus satans. Katolske skøtjene, og alle henne døtrun, og tøymen som bodja seg fyrir Antikristi og i Vatikanen. Og som elskar hans av Bibel, og bruker henne, og verger henne. Og skuita ta rødt ut, skuita okkara, ta sånne. Så jeg vil 11 tøymen av synagogus satan, som sier at høyre jøtar, og jo ikke, men likva. Så jeg vil 11 tøymen av koma og tilbya framme for fautum tøynen, og at vite at jeg har vi elskat det. Tilbya framme for fautum tøynen, og vite at jeg har vi elskat det, tar skulle luta for jokken. Ja.
takk og lov. Av tog at du har vært varvått år 12 år måneder, øysene vil varvått at det fra frøstingarstundene, som skal komme om man over atlan høymen, til å røyna tor som dvøljast oppi av hjørene. Dvøljast oppi av hjørene. Dvøljast oppi av hjørene. Dvøljast oppi av hjørene. Ja, ikke byggva av hjørene. Byggva av hjørene. Dvøljast oppi av hjørene, ja. 2 ø. Halleluja. Ja, så tid er tid stolt som røyma og tid stolt som spotta og alt det der. Kalla okkon svøk og ditten datten. Tid skulle øynda krupa og by fyrirgjeving. Og det skulle av allar nøye sleppa slikka okra tær, sleppa sløyt okkon føtuna røynar, som en annar hundur, gjør så vel. Matteus 24:30. Hugs ikkje at er kommet å senda fri av hjørna. Jeg kom ikkje å senda fri, men åt svør. Ja. Ikke fri, men åt svør. Og til svør til at året døyler mennesker, til gjerda. Så han sier i neste verset til at er kommet å sette en mann og i avsemje møte feir hansara, og døtrene møte maur hennara, og verdøtrene møte vermaur hennara. Og fudgjendane tjøyne mannen skulle være teg av hans egna huske. Men så sier han og elskar feir eller maur mer enn meg, mer ikke verdigur, og han og elskar son eller døtter mer enn meg, mer ikke verdigur. Og han som teker ikke kross søyn, og fylgjer mer etter, mer ikke verdigur. Han og finner sitt liv skal missa til, men han og misser sitt liv for møyna skyld skal finna til. Jeg har funnet, og jeg halder fast ved det. Og det hunger størst, og eglen jeg sammen ved at jeg har tatt av Bibelene. Det gjør det. Og det var det til nek folk som fullstendig nyrgraderer Bibelene, og hun har ikke å si for dem. Det som er aller mest å si til hvordan de klarer livet. De fokuserer alltid på seg selv, og sutt andlige liv, og heilig anden i mer, og heilig anden. Jeg tyr alt funnet slag. Det har jeg vil størst talt, jeg vil størst opp på øysene, men det som jeg tar ikke fremst fram alt, det er at elsker Guds ord. Jeg synes ikke hvordan høyt god, og i sånne år setter sitt år, jeg vil høyt. Og det vil jeg ikke nyrgradere, det vil jeg sette så høyt som han setter selv. Jesus er altså ikke kommet at gjøre fri til hjørne, men å svør. Og til svøret som døyler til som jeg takker med, og som jeg ikke. Og så renner ikke sammen med til langer. Her er en skillnaver. Her er en skillnaver. Det må så bare være. Og vi taler fast vi tar som vi har funnet, og har vi finnet, opplevde det at du først det fra gode. Og du først gjør en tøy her som han legger til, og det har blitt der dyra bare, det koster der alt mulig annet. Så heldig du vil ha fast ved det. Og særlig at du smakker det, du opplever hvordan dyra bare det så heldig du fast ved det. Du heldig fast ved det. God djev der kærløka til det, du. Ja. Og Merkel der det blir ofta ikke kast for du har offer og fyrir det. Men det må så bare være. Ja. Og ja. Var det også annet som skulle lese her? Nei, det var det nok ikke. Jeg tar det. Jo, men det var det. Åpenberingen 2:12. Og til angelen til kyrkjen i Pergamos skriva, hese ting sier han som hever ta kvassa svøre vid tvøymon edjon. Og hva er det til? Ja, han vil give meg det. Det er det her. Ta kvassa svøre vid tvøymon edjon.
Fader tar i hånd, og fer og choppa sin til fer, chop. Ja, jeg nevnte at her vi omljau, hva er det for nekka? Jeg nevnte omljau, hva vil si hva er det for nekka? Ja, men det kom fram her i en døme her. God gave. Gave. Kjemer fra at djeva. God gave. En gava at djeva. God gave. Måtte god give. Men innskjes hottur hei vere god djeve. God gave måtte god give, måtte god give. Det at lydsender hagri attur. God djeve til nær. God gave til eldre. Tu hevur þetta umljau her. Og hetta umljau bor i Oslandskon til tås opp handavatan. Tar sia til dømes. Jeg vet ekki hvort han kaimi. K-E-M-I. Det merker, jeg vet ikke hvort han hei komi. Hvort han kaimi. Det ute i samme spåren, men det ja, man brukar egentlig ta tøy, men det også en hoksande mal. Man brukar ta tøyina. Jeg vet ikke om han hei haft komi. Hei haft, selv om du tåser om nekka som i framtøyene. Eller iver høver, det var det bæg i framtøy og ta tøy, iver høver. Det var ikke, hvis det var det så var det ikke om han hei haft komi. Jeg vet ikke hvort han kjaimi. Og algeta til å kunna. Han geiti. Han kunde. Så hadde omljau her til det som vi mener vi, at det en dreying, det for et annan ljau, gave, djeve, gave. Det for som regel ut i eie. Det for ut i et men hatt det for å lysa nekka. Hatt det har vi ikke gjort. Jeg sier her at to som oftast vi utan omljau, utan til langt såles kjent i føreskon. Det vil si, det et år som i innskjøshotte, og man kjenner det og det er omljau, så lett det være vi omljau. Men her som ikke omljau her tekje sagnore fra første person i øyntale, djeve. Ja, han djeve ter en gåan tur. Han djeve ter, ta merker. Må han djeva ter. Men god gave, det som vi sier, langer oppe, eller langer ut i hoanen. Eller langer inne, jeg vet ikke. Som anbok som man ser på det. Ja, at det var det.